Jörgen Karlsberg in Henning. In föran mål Henning. Ja, det är bra Emlem. Kom igen Emlem. Hej Emlem. Thank you.
Come on.
haydi bu önden al. Kop! Kaptein på AFK må komme frem og motta pokal for andre plass. Vi har også vandrepokal i Lillegutt 80, som det står Lillegutt førsteårs på. Og da er det Emblem som får første napp i den pokalen. Og vi ber lagkaptein på Emblem å komme frem og motta vandrepokal. Bestemannspris i Lillegutt 80 går til spiller nummer 8 på MLM, Stefan Jakobsen. Vi vil også ha frem dommer fra finalen Lillegutt 80, slik at han kan få sin statuett fra Gardcup. Da ber vi spillerne på begge lag samt to ledere om å komme frem og motta finalestatuetter fra Gardcup. Skjulte eller skjulte? Kameran svarer!